Overordnet del av læreplanverket pålegger alle skoler å arbeide med tre tverrfaglige temaer. Men hvordan kan skoler skape god tverrfaglig opplæring? Det finnes begrenset med forskning om tverrfaglig opplæring, men mange skoler har erfaring fra å jobbe tverrfaglig. Vi har besøkt tre ungdomsskoler som alle har det til felles at de har arbeidet tverrfaglig. Og de viser oss hvordan man kan koble sammen ulike fag gjennom slike prosjekter. På 9. trinn var det første prosjektet vi gjennomførte kollektivet. Det var et av prosjektene som elevrådet var med på å bestemme at de hadde lyst til at vi skulle jobbe med. Og i kollektivet så delte vi elevene inn i grupper på ca. 4-5 stykker som vi hadde ordnet i forkant. Der så skulle elevene flytte inn, finne seg et sted å bo, finne seg et studieløp de skulle gå. Og i tillegg så skulle de også møte en del økonomiske utfordringer som følger med det å gå inn i voksenlivet. Det var vaskemaskiner som røyk, det var handleturer på butikken, det var semesteravgift og ellers andre ting som skulle inn i et budsjett. Hovedfaga i dette prosjektet var norsk og matematikk og samfunnsfag. Vi anbefaler at tverrfaglige temaer får et tydelig navn. Selv om elever skal jobbe innenfor det tverrfaglige temaet folkehelse og livsmestring, så trenger ikke selve temaet å hete dette, slik eksempelet fra Kjenn skole viste. Overordnet del av læreplanen angir tre temaer som alle skoler skal jobbe med. Når lærere planlegger tverrfaglige temaer innenfor et av disse eller andre temaer, vil mange starte planleggingen med kjernelementene og kompetansemålene. Dette er et godt sted å starte. Men et tverrfaglig tema kan også planlegges ut fra en problemstilling eller et overordnet tema som man er opptatt av. Når planleggingen begynner med et aktuelt tema og ikke kompetansemålene, vil man oppnå en større integrasjon mellom fagene. Og det er fullt mulig å arbeide med kompetansemål selv om utgangspunktet for et tverrfaglig arbeid er et aktuelt tema. Vi hadde et tverrfaglig prosjekt om nyere konflikter som vi kalte Why War. Elevene ble delt i fire grupper, og hver gruppe fikk utdelt en konflikt som pågår i dag. I dette tverrfaglige prosjektet hadde vi fagene norsk, samfunnsfag, KRLE og kunst og håndverk. Målet var at elevene skulle diskutere ulike årsaker til hvorfor konflikter oppstår og ulike mulige løsninger. Elevene måtte i starten av prosjektarbeidet jobbe med å lage spørsmål, ulike typer spørsmål som de videre i prosjektet skulle jobbe med å finne svar på, diskutere. Dette arbeidet resulterte i en fagsamtale hvor vi vurderte alle fagene. Og da satte vi sammen elever fra ulike grupper som hadde jobbet med ulike konflikter, slik at man kunne sammenligne og se på ulike årsaker og løsninger. I kunst og håndverket så jobbet også elevene i grupper, og de laget animasjonsfilmer om hver sin konflikt. Vi anbefaler at lærere leser fagplaner i andre fag enn sine egne. Dette er for å se hvor fagene møtes og hvor det er berøringspunkter. Den nye læreplanvisningen vil hjelpe oss med å se slike sammenhenger. Da vi jobbet med dette prosjektet, så var det et mål at vi skulle se på de store årsakene til at konflikter oppstår. Men vi var også opptatt av å se på forhold mellom mennesker, på relasjoner, på kommunikasjon. I norsken jobbet vi blant annet med kommunikasjon, og vi jobbet med samtaleregler, hvordan man kan snakke sammen. Vi leste saktekster, vi jobbet med skjønnlitteratur. I KRLE jobbet vi med religionskritikk. Vi så på hvordan religion kan være årsak til konflikt, men også hvordan andre årsaker kan spille inn. Vi så på psykologiske mekanismer, mellommenneskelige mekanismer. Vi jobbet med radikalisering og ekstremisme innenfor ulike religioner. Når elevene arbeider tverrfaglig, vil de ofte arbeide sammen i mindre grupper eller i par. Og de vil arbeide på egen hånd en del av tiden. Elevene får dermed ikke den tydelige innrammingen som et tradisjonelt klasserom gir, der læreren porsjonerer ut det som skjer.
Dersom elevene skal lykkes i et åpent tverrfaglig arbeid, må de klare å fylle en annen elevrolle enn den som et tradisjonelt klasserom krever. Og som alltid må lærere trene elevene og hjelpe dem til gradvis å mestre denne rollen. Etter hvert som elevene klarer å fylle en elevrolle der de selv tar ansvar og styring, kan de få større frihet, men dette utvikles gradvis. Elevene måtte samarbeide i kollektivet, og de fikk også mulighet til å utforme en rolle hvor de kunne bestemme alder, hvor de var fra, og da selvfølgelig også dette studieløpet. Mange elever synes dette prosjektet var nyttig, for de lærte ting de kommer til å trenge senere i livet. Men vi opplevde også utfordringer med at prosjektformen var ny for veldig mange, og at det var utfordringer med å holde oversikt på hva som skulle gjøres til enhver tid. Tverrfaglig opplæring må altså ha god innramming, og det må være tydelig for elevene hva de skal gjøre. Lærere kan med fordel legge inn ulike milepæler og stopppunkter, og de må gi elevene god, strukturert veiledning underveis i arbeidet. Når elevene skal arbeide uten at de får konkrete oppgaver hele tiden, må det være noe annet som driver arbeidet fremover. Et tverrfaglig arbeid kan ha ulike drivere. En driver er spørsmålene som vi stiller. Hvis elevene er virkelig interessert i det de skal undersøke, og det virkelig har betydning for dem, så vil denne nysgjerrigheten drive dem fremover i arbeidet. Men i noen tverrfaglige arbeider kan produktet som elevene skal lage skape framdrift, slik dette eksempelet fra Sofienberg skole viser. Her på Sofienberg så jobber vi med et tverrfaglig prosjekt som vi kaller Funkis. Og det er da flere fag som samarbeider. I matematikken så får elevene et oppdrag der de skal tegne et funkishus i riktig målestokk, så de skal gjøre ulike beregninger der. Og i kunst og håndverken så jobber vi videre med det som blir gjort i matematikken, med da å lage modeller i målestokk. Og i naturfag, da bygger vi skal ha lys inne i huset, så vi bygger en lyskrets og en lysbryter. Før det her så har vi hatt ganske mye om elektrisitet på forhånd, så vi har en del forkunnskaper, og så får vi de oppdrag om å lage en lysbryter ut fra det de kan i naturfag, og så skal vi lodde sammen en krets da, så da får de lys inne i husene. Vi har spurt lærere som har erfaring med å arbeide tverrfaglig, hvilke råd de vil gi andre skoler dersom de skal i gang med tilsvarende arbeid. Det er viktig å ikke ha for store ambisjoner de første gangene, at man prøver seg fram med noe som ikke er så voldsomt. Les hverandres læreplaner og finn ut av hvor er det fag krysser hverandre. Sett av mye tid til å planlegge sammen, det er viktig. Det er veldig viktig at lærerne er aktive i veiledningen av elevene. Så selv om de skal på en måte ha ansvar for læringen på en måte selv, så er det veldig viktig at lærerne er gode veiledere. Og bruk god tid på før- og etterarbeid.